seriøst, skal det være sånn drittlys hele tiden? Ja, jeg bør bare skru opp lysstyrka da. Hallo sammen, og velkommen til en ny video. I dag så skal jeg faktisk gå en liten tur. Så jeg tenkte at jeg kunne ta med dere på det, fordi why not? Jeg skal bare gå en tur i skogen. Jeg har på meg det styggeste antrekket og mest ukomfortable antrekket noen gang. Jeg hater å gå gymmestøvler, men det er kaldt i skogen. Så, eller skaven da, som vi ser her i det. Det blir litt bedre når jeg kommer opp. Fordi nå så går jeg bare her, og det er en asfaltbakke, og så går det inn i skogen. Okay, så nå har jeg kommet meg litt inn her. Det er rett ved veien da, men... Så her er det faktisk en del minner. Så går vi inn i skogen her. Jeg tror cirka her har jeg brukt veldig mye av barndommen min når vi har gått på tur, for jeg bodde nedi der nå. Og der bodde jeg før. Her borte satt jeg og dreit, så å si, hver gang vi hadde vært på tur. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal snakke om i denne vloggen. Gå tur med vloggkamera, og så... Det er ikke greit. Jeg har ikke gått alene i skogen på flere år. Og der borte så jeg en sånn hvit ting. Fy faen, jeg høres ut som den rosa-vloggeren som aldri har vært utenfor døra. Det begynte å knake borti der. Så ser jeg bare den der hvit ting hoppe. Det kunne enten vært en hare. Det var litt ekkelt. Og nå ble jeg veldig skremt. Fytte grisen. Liksom det første jeg gjør når jeg blir skremt er liksom å få filmet det. Det er sånn det dummeste du ser på en skrevetur. En jente som holder et kamera. Nå har jeg kommet til der hvor vi kan enten gå opp her, eller fortsette ned der. Vi går. Jeg er glad jeg tok på meg ytterbuksa i dag. Ok, da går vi da. Jeg tror det er opp her. Det var liksom en kjempefin sånn vei her før. Nå er det ingenting. Nå er det bare busker og... Dagens første hinder kommer så over denne stokken her. Dette blir kjempekjedelig at jeg går rundt her og tramper rundt i skaven. Men for meg så er det veldig gøy å gå rundt her, fordi her har jeg vokst opp. Det er vokst opp av elefanten ute i skogen. Jeg har brukt veldig mye av barndommen min, føler jeg selv, i denne her skogen. Her er det ei som ikke greier å holde styr på skaven sin. Jeg skal ikke nevne noen av den her. Hva tok jeg på nå? Men jeg lurer noe veldig på om jeg har gjort en tabbe med å gå alene her. Fordi jeg har sett veldig mange filmer hvor folk er i skogen, og så blir de kidnappet, tatt og drept og bortført. Jeg må slutte å se på sånt. Det skal liksom være så fredfullt å gå tur i skaven. Jeg er altså en dum liten jente. Jeg tror at alt vonde skal skje meg. Jeg har veldig lyst på sopp. Om det hadde vært noe sopp her, så hadde det vært fint om jeg kunne tatt meg med det hjem. Jeg har jo ikke plukket sopp og evigheter. Jeg har ikke kommet meg langt. Vi kan snakke litt om hatkommentarer. Det er noe veldig mange av dere har lurt på. Og jeg reagerer litt når folk sier sånn, stakkars deg som får så mye hat, men jeg får ikke så mye hat. Jeg har aldri opplevd noe skikkelig hat sånn egentlig, fordi nei, jeg får tullekommentarer, eller bare sånne stygge sånn der, du er stygg, eller sånn, og jeg driter jo langt faen i det. Men etter jeg lagde den der leser hatkommentarvideoen, så tror folk at jeg får hat hver eneste dag. Jeg får veldig sjeldent hat. Men når jeg først får det, selvfølgelig, så blir jeg litt sånn... Når det er seriøse kommentarer, sånn... Det der synes jeg... Når folk kommenterer personlige ting, da kan jeg innrømme at jeg blir litt... At jeg tar det litt inn på meg. Jeg har merket at jeg tar det inn på meg når det er personlige ting, for da begynner jeg å tenke sånn, seriøst, synes den personen det, seriøst, er jeg sånn? Men jeg må jo bare tenke det at de sier det bare for å være sjalu. De prøver å irritere meg bare fordi de er sjalu. De vil ha noe, det er noe jeg har som ikke de har. Det er en kjempefin bil. Det er jo veldig fredfullt her. Det finnes jo ikke noe vondt i denne skogen. Så jeg vet ikke, vi skal bare fortsette bort her. Det er liksom ikke så langt. Så her, en gang i tida, så var dumpehuska. Noe jeg kalte det. Som dere ser her, så ligger det en grein her. Den grønne der. Og det var egentlig en gang en sånn halvfrisk tre som jeg pleide å sitte på, så dumpa, for den var litt sånn bøylig. Så det er veldig trist at den ikke lever mer, fordi det var favorittingen min. Hver gang jeg gikk på tur, så ventet jeg til at vi kom hit, fordi her skulle jeg dumpe på huska mi. Så her var dumpestedet, eller her var egentlig favorittstedet på hele turen. Veldig takknemlig for at du har gjort veldig mye med livet mitt.
Så takk dumpa. Altid når jeg begynner å filme så har jeg så lite å prate om. Når jeg ikke filmer så sitter jeg og prater med meg selv. Vi kommer snart til et sted i hvert fall hvor jeg også har brukt litt mye tid. Og jeg prøvde kjempehardt hver gang jeg var her å komme opp i det treet. Men jeg tror jeg greide en gang. Det var masse maur der så jeg turte ikke. Aff, jeg skvetter så sykt. Hvis dere ser der så er det en sånn, jeg vet ikke hva det er engang. Det er en gammel... Jeg synes det er så skummelt når sånt kommer, fordi gjett hva som er inne der, liksom. Eller... Og se her så rotete, altså. At det er liksom, når man eier en skog, så synes jeg man kan ta vare på den. Bestemoren min, hun er glad i rydde i skogrød. Her i hvert fall synes jeg det så litt skummelt ut, fordi... Åh, tenk om det er noen nedi her. Jeg liksom tror det er noen nedi der, ikke sant? Så kommer det til å ta meg. Det her var det treet. Det var helt friskt. Så her så var det her treet, ikke sant? Det har knekt, som dere ser. Der henger tauet som jeg pleide å prøve å komme opp på. Når jeg filmer det her, så er det den 27. oktober. I går så nådde jeg 50 000 abonnenter. Oh my fucking god. Jeg ble helt nervøs, ja. Er det noe under her? Det er en ballong fra sånn 17... Nei, hva i skjorte? På 17. mai så fikk man sånne ballonger. Den har jo svevd helt hit. Og folk bare, åh, gratis med 50 000. Jeg bare, takk. Ok, nå skal vi gjøre noe morsomt. Ja, det funker ikke så bra. Men det er en som bestemor jeg pleier å gjøre, når jeg er i skogen, er å lete etter plottene trær. Og hva er det ved dem? Eller liksom, de som er råttene da. Herregud, den her var svær. Nå er jeg liksom midt ute her da. Uten noe vei eller noen ting. Det synes jeg er litt artig. Her borte så er det noe jeg synes er skikkelig ekkelt. Og noe hvertfall folk kan redde opp i. Det er ikke fra nå, men det her det er litt kult å se på. Ja, men det er alkohol. Masse sånn bensinkanner og sånn. Fra før. Men herregud, kan vi ikke redde opp i det her? Jeg føler jeg går og bare klager på det der. Men sånn synes jeg er skikkelig... Folk burde rødde opp i, for det er glassflasker hvor dyr kan skjære seg, skade seg alvorlig. Her tror jeg det har vært mange rådyr og dyr som har bodd, fordi her er det veldig sånn tråkkende dyr. Nå har jeg kommet meg inn på stien igjen, og jeg kjenner at nå begynner det å bli litt mørkt snart. Nå har jeg gått egentlig, og nå skal jeg tilbake. Jeg har vært ute i cirka en time. Så jeg tror kanskje jeg tar noen mage- og rumpeøvelser når jeg kommer hjem igjen. Eller senere på kvelden når jeg skal legge meg litt sånn her. Fordi jeg bare føler jeg må trene litt. Så tusen takk for at du så på denne vloggen. Og så håper jeg dere likte den. Tusen takk for at du så på denne videoen som sagt. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det!